Ja, det som poenget her, her har vi da utholdenhetsdelen av fysisk test. Møllene forhåndsprogrammert, så den starter vi med et lett trykk på kvikkstartknappen. Da går møllene opp I en hastighet på 4 km I timen med 5% stigning, og slik skal det gå I 2 minutter. Oppvarmingsdelen av testen den varer I 6 minutter, og det med gangetempo, suksessivt økende til 6 km I timen. Og etter 6 minutter så begynner selve løpetesten, og da vil hastigheten her øke med 1 km I timen for hvert hele minutt. Så da gjelder det å løpe eller stå på mølla, løpe så lenge som mulig, og vi klokker de inn når de ikke klarer mer. Etter hvert år så de løper og hastigheten stiger, og de ikke klarer å løpe lenger, de så slitne at de ikke klarer mer. Da løper de, tar tak I støtten her, løfter seg opp, går av, får igjen pusten og trykker på stoppknappen. Og vi klokker de inn på tid og noterer ned hvor lenge de holdt ut. Thank you.